fjellet. Det er lite snø i riggområdet, antar jeg, på grunn av mildværet som går. Men satser på at med litt gåing i starten, så skal jeg klare å finne en flekk å starte på som kommer seg litt inn i skaret. Så følg med, se om det funker. Veldig skeptisk. Ingen andre som ville kjørt opp til Veggelin, og det viser omtrent ingen snø på fjellet der oppe. Og her er det kommet ny snø, altså, folkens. Oppimot 1 millimeter i grøftekantene. Det er skikkelig håpefullt, altså. Jeg tror på at det blir noe kiting her da. Det ser vesentlig verre ut den siste gang, for å se sånn. Der oppe er det nok snø til kajta på. Det er bare å begynne å gå. Skal det kajtes? Ja, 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 ja. Ut som jeg får nok snø til å kite på her oppe. Sånn utsikt. Ta-ta! Vi fant snø! Ja, kite får vi, men det er ikke så all verdens med snø. Det er litt enduro, men kiting er kiting. Det er veldig flott å ture inn over likevel. Kjører med nier begge to på vei inn over mot Slepeskaret. Så er det skirveggen bakhjelp. Kids in love now, playing with this fire till it burns out. Finger smell of camel blues, sharing is your tongue now. Blow it in my face, who cares how this turns out. Cider helps the words out, take it out the packaging. Take all of my love into your suitcase while you pack it in. Petrol station stops. Sånn ferie er vi inngangen til Slepeskaret. Playing with scar tissue that I really wish you saw. No one else away, no one else away. I can't see the ground. I'm flying in love, spiraling up. Put on your current now, too high to be stuck. Kites in the wind, tied to your skin. But I lose you tonight. Nå ble jeg hit, men ikke lenger. Nå er jeg på vei tilbake igjen, og her er det ikke nok snø. Oppe på toppen her ble jeg løftet opp i lufta av vind, og bare løst ut kiten. Dagens eventyr. Yes! I spy in the distance.